Velkommen til ukens Markedspuls. Mitt navn Bjørn Erik Settem, og jeg sitter som stand-in for Mats, som syk. Og velkommen til deg, Roger. Jo, takk for det. Ja, men du en god stand-in for Mats. Det ikke, det her ikke første gang, da. Nei, jeg var syk i jula. Nå ble han influensasjuk, så vi får gi stafettpinnen videre til deg. Ja, jo, takk for det. Denne uken så skal vi snakke om månens viktigste tall, som det blir kalt. Det, på fredag så kom det nye non-farm payrolls-tall i USA. Vi skal se litt på kinesiske børsen, eller Hongkong-børsen, som nå har fått en kraftig rykkel opp. Og så skal vi se på Equinor-kursen, som har fått en dårlig start på 2023, som hadde jo et fantastisk 2022-år. Og Equinor er jo et av mine favorittselskaper, altså når jeg snakker om, selv om jeg ikke har investert i Equinor i dag, så er det et av mine favorittselskaper likevel, og det gleder jeg meg til å snakke om. Sant. Norden Farm Payrolls, Roger, de ble skapt flere jobber enn ventet i desember, men som da skulle vært veldig negativt for aksjemarkedet, fordi at det blir enda mer temperatur. På den andre side så roet lønnsveksten seg litt og kom inn noe lavere enn forventet. Ja, og det gjorde jo, det satte jo basically fyr på Wall Street. Investoren der sendte jo, jeg tror det var Nasdaq-indeksen steg vel 2,6%, S&P 500 var oppe 2,3%, og Dow Jones-indeksen også, den, altså, som er veldig verdiorientert, steg også over 2%. Så investoren likte det de så, og det som du sa innledningsvis, altså husk i 2022 handler alt om ekstremt inflasjonspress, stigende rente, ikke vel, når er rent, når nås rentetoppen. Og kanskje disse tallene vi nå fikk på fredag et tegn i tiden, og at inflasjonspresset nå vil dempe seg mer fremover. Det er jo bra da, altså det skapes nye jobber, riktig nok litt lavere, det var 223 000 nye jobber ble skapt, som er litt under snittet de siste årene ser vi her. Men at lønnsveksten da roer seg likevel, det, kan man virkelig få lavere lønnsvekst når det går så hurtig i arbeidsmarkedet? Ja, og da, vi har vært innom det ved et par anledninger i Markedspuls og tror jeg også i Pengepodden når vi har snakket om markedet generelt. Jeg tror det er viktig å se tilbake til perioden vi hadde før pandemien. Når pandemien inntraff, var det i 2019, var det ikke det? Så ble jo rentene satt i null. Mars 2020. Beklager, mars 2020, ja. Så ble rentene satt i null. Og ja, vi fikk jo da en renteboble. Vi gjorde jo det. Noe skjedde i kjølvannet det, og blant annet var det skyhøy inflasjon med påfølgende stigende rente, og da fikk vi jo den enkle matematikken at vekstselskapene, de faller kraftig. Det er jo det, det er matematikk det, husk det. Det er matematikk. Når rentene stiger, så blir jo fremtidig kontantstrøm mindre verdt. Derfor så vi jo, Oslo Børs for eksempel gikk jo veldig bra. Det har gått veldig bra i den perioden, mens Nasdaq-indeksen da har jo da, nå falt når dette har blitt reversert. Så ledigheten var jo relativt lav tilbake i 2018-2019 nå. Vi holder oss på de nivåene, og rentene er vel tilbake på de samme nivåene. Så det er egentlig ikke skjedd. Så hvis du tar bort de siste tre årene, så har det egentlig ikke skjedd så mye. Så jeg er litt opptatt av å kanskje se på hvordan var markedet, eller verdensøkonomien, før pandemien inntraff. Og så fikk vi jo selvfølgelig krigen, som har forstyrret bildet ytterligere. Så jeg er ikke så veldig bekymret for, ja, veldig mange er bekymret for verdensøkonomien og utvikling av aksjemarkedene fremover. Jeg er ikke like bekymret, må jeg si, og her ser du jo at aksjemarkedet klarer faktisk å reagere opp. Aksjemarkedet har jo gjort det relativt bra i høst. Vet ikke, hvis vi trekker linjen tilbake til oktober og november, så gikk det jo mot egentlig alle forventninger. Det er jo typisk, de høstmånedene typisk veldig vanskelig for aksjemarkedet, men ikke i 2022. Og så har det jo fortsatt veldig bra, som vi sikkert skal se på senere i sendingen, at i Asia har det jo begynt å røre på seg. Så jeg er litt opptatt av å se også de lange linjene, og ikke bli for opptatt av hva som skjer på kort sikt. Men til syvende og sist, så er det jo ikke vekstimpulse i hverken amerikansk økonomi eller europeisk økonomi, dårlig vekstimpulse i verdensøkonomien. Det er jo det som kanskje er den største bekymringen. Klarer jo som de vekstimpulsene kommer tilbake igjen? Eller ikke? Det tror jeg vil bli storyen for 2023. Og så er spørsmålet, kanskje gjør det det, hvis Kina klarer å komme seg ut av denne
pandemien på samme måte som vi gjorde i Vesten. Sant, ja. For det noen positive tegn i Kina nå. Nå har de jo lukket opp økonomien. De har fjernet masse restriksjoner. Det er lov å reise inn uten noe særlig karantene. Og det tolker aksjemarkedet veldig positivt. Den grafen her viser jo Hang Seng-indeksen, altså Hong Kong- og Kina-indeksen, det siste seks, siden jo oktober, har jo steget med 25% cirka. Men den langsiktige avkastningen har vært veldig dårlig, som vi ser på denne tabellen her. Siste fem år er det vel minus 30% cirka. Så veldig, veldig dårlig langsiktig avkastning. Og jeg så på den Morgan Stanley, eller MSCI, sin China-indeks, siden 1992, altså det blir jo da 30 år, så har den hatt en avkastning på 1-2% annualisert i år. Altså nær null avkastning på 30 år. Men det som, og da er det jo viktig også å se på det underliggende i kinesisk økonomi. Nå har jo jeg, hva skal jeg si, ikke... Jeg snakker ofte positivt om utviklingen av kinesisk økonomi i podcastet vi har, på tross av at den også kanskje turbulente nyhetsstrømmer derifra har vært det de siste årene, spesielt det med alle reguleringer innenfor tech-sektoren som har liksom, skapt store innvirkninger i tech-selskapene i Kina. Så hvis du ser på det underliggende, altså kinesisk økonomi har jo nå, er jo nå oppe og stange med amerikansk økonomi, hva angår de sin altså hva de betyr for verdensøkonomien. De er blitt store. Hovedgrunnen til det er jo det at de har blitt innlemmet i WTO, det var vel i tidlig 2000-tallet, som har, jeg vil si det er mange som har profitert på det, og ikke minst den jevne innbygger i Kina. Så hvis du tar liksom BNP per innbygger i Kina, så er de i oversnittet. Og det er interessant. Det er, jo som, det er ikke den beste måten å måle levestandard på, men det er kanskje en av de enkleste måtene å måle levestand på. Så når BNP per innbygger i Kina er oversnitt i verden, så kan du si at det sin levestandard er oversnitt i verden, og da skjer det noe med massene. Sant? Det er jo tyngdens akselerasjon, sånn at de beveger seg i den retningen. Og vi så jo nå i desember måned, det var vel slutten av november, tidlig desember, hvor det var store demonstrasjoner i de store byene i Kina mot myndighetens knallharde covid-politikk. Og myndighetene ga etter. Hvem skulle trodd? Og det mener jeg er et sånn et tegn i tiden, et positivt drypp. Og vi har sett det fra de demonstrasjonene frem til i dag, som forbundet seg i desember. Denne grafen viser Hang Seng-indeksen, altså i Hong Kong vil jeg merke, men det er der de store selskapene i Kina er lista. De har gått veldig bra. Og hvis det er starten, altså hvis starten på året skal være ens betydende med hvordan 2023 blir, så kan mange bli overrasket positivt, tror jeg. Nå på onsdagen uka her, så er det jo Skagenfondets nyttårskonferanse, og de snakker jo mye om vekstmarkeder, og dagen etter på torsdagen så skal jeg besøke av Fredrik Bjelland, som er forvalter i Skagen Kon-Tiki, så da skal vi snakke om vekstmarkeder, og jeg antar at han er positiv til Kina og til resten av emerging markets, for vi vet jo at emerging markets, inklusive Kina, har gitt mindre avkastning, både på 1, 3, 5 og 10 års sikt nå. Og det har jo da Skagenfondet også lidd under, for de har en overvekt og en forkjærlighet for vekstmarkedet. Så det skal bli spennende å ha en podcast med han nå på torsdag. Ja, og det som er min som langsiktig tro på Kina, det er det at jeg ser det i små drypp, så tror jeg at de har nødt å gå mer i retning av hvordan vi har det, eller hvordan vår økonomi styres. Og da er det naturlig å anta at aksjonærverdiet også blir beholdt hos aksjonærene. Og det har det jo ikke blitt frem til nå, fordi det har kommet store reguleringer, altså hvor staten gjør store inngripene. Så jeg har også langsiktig positiv syn på Kina. Jeg håper du har rett, for at de siste 20-30 årene så har den verdiskapning og veksten i kinesisk økonomien har da ikke tilfalt aksjonærene i de private selskapene. Nei, og det har vi jo hatt egne, ja. Vi har hatt et par, i alle fall en penge på den episode hvor vi faktisk snakket om det. Vi har det. Og da er det egentlig, det er bare å vite hva du,
altså til syvende og sist så handler jo alt om om du når du investerer en plass, altså du har litt kunnskap og rasjonelle forventninger til land du investerte i. Og på godt og vondt så er det sånn at i alle fall å ta USA som nummer en, altså det er trippel A-rate økonomi, Norge er jo også det, så du skal ikke forvente at myndighetene tar andre eller aksjonærverdier, men i Kina så er det sånn at noen av disse herne tech-selskapene, Alibaba var jo Kinas svar på Amazon, de vokste seg og ble veldig, veldig mektige, og han denne Jack Ma, var det ikke det han heter? Altså, han har jo vært liksom, han har jo liksom forsvunnet fra mediebildet i lang tid, for han gikk ut og kritiserte kinesiske myndigheter i sin tid, og i alle fall er det sammenfallende med de strenge reguleringene som kom til tech-sektoren i Kina. Vi får se. Jeg håper og tror at demonstrasjoner vi så i Kina i desember knyttet til covid, det er med på å liksom fortelle litt om kanskje maktbalansen er i ferd med å endres litt. Og i så tilfelle så vil jo det være positivt for aksjonærene i de ulike selskapene. La det være sagt, det er jo veldig liten del av kinesisk økonomi som er på private hender. Det er jo bare noen få selskaper basically som er notert. Det er naturlig nok en veldig stor statlig sektor i et kommunistisk land. Så, og et land som i alle fall har kjent på det at Kina har vært motoren i verdensøkonomien i mange år, det er jo Norge. Sant? Ja, fordi absolutt. At en temperatur på veksten i verdensøkonomien er jo oljeprisen og oljeproduksjonen. Og det leder oss over til neste feil. Equinor har jo gjort det sterkt nå i flere år. Og så har det fått en dårlig start på året i år, Roger. Det har det, og da er det jo viktig hvis vi skal prøve å lære ifra oss noe. Det er jo det som er hele vår motivasjon for at vi sitter her, Bjørn Erik. Så er det viktig å forstå at råvarer, altså de fluktuerer jo basically i takt med aktiviteten i verdensøkonomien. Og oljeprisen ikke minst. Så oljeprisen nå, når vekstmotoren i verden har jo som, altså Kina og USA har bremset opp, så faller jo etterspørselen etter råvarer og olje. Oljeprisen var jo på det verst høyeste i fjor, var ikke den oppe i $130 fatet. Mm. Har vært nede og sett på 70-tallet for ikke lenge siden. Sånn at vi ser nå at det begynner å kjøles ned i den der oljesektoren. Og det er veldig sunt, vil jeg jo si, for det er jo med på å dempe dette her inflasjonspresset. Så det er visse ting, når alt kommer til alt, i den råvareøkonomien, altså spesielt i olje, så kan ikke ting gå til himmels. Det kan gå til himmels veldig kortsiktig, men langsiktig kan det ikke det, for da blir ting selvregulerende. Hvis vi plutselig må bruke alle våre penger på fyring, ikke vel, så sier det seg selv, da brekker jo systemet ned. Så vi er kanskje der nå for oljesektoren sin del, og ikke minst for Equinor, som i grafen her så ser vi, han var oppe i rundt 400 kroner aksjen, tror jeg, eller tett på 400, og nå nærmer han 300 igjen på relativt kort tid. Men det er veldig viktig å presisere at inntjeninger til Equinor, til ExxonMobil, til Chevron og disse store integrerte oljeselskapene er jo veldig høy fremdeles. Så det er overhovedet ikke svart natta. Oljeprisen ligger jo på tett på $80 fatet. Og effektiviteten i oljesektoren, spesielt etter 2014, har jo vært ekstrem. De har vært utrolig flinke på å kutte kostnader. Så de har fremdeles veldig god inntjening på å selge olje til $80 fatet. Og så er det jo det at hvis verdensøkonomien myklandes, eller kanskje i alle fall amerikansk økonomi myklandes, at ikke det blir noen resesjon, så vil jo dette i utgangspunktet bli en støtpute for oljeprisen nå, at den ikke nødvendigvis kommer så veldig langt ned før den stabiliserer seg kanskje på de nivåene som vi hadde før pandemien, at $78 fatet. Og det var kanskje litt av, vi hadde vel det i den der nyttårspodcasten vår. I alle fall for min del så tenkte jeg spår bare at oljeprisen til neste år er rundt dagens nivå. Skulle det bli en solid resesjon, nedtur i verdensøkonomien, det skulle tok opp noe, så selvfølgelig så bommer jeg på det estimatet. Men hvis vi skal være litt optimistiske, og det er vi jo, så er jeg ikke så veldig redd for oljeprisen akkurat nå.
Og så må vi huske på at Equinor har gitt en del utbytter også, og det synes ikke i kursgrafen, men den, den siste kolonnen her viser totalavkastning. Sånn at hvis du ser på det siste året, så har jo totalavkastningen vært på 38%, men før utbytte så har den da avkastningen vært på 29%. Ja. Så det er jo et selskap som gir mye utbytter. Ja, så vil jeg bare si det, som jeg sa innledningsvis, dette er jo et av mine favorittselskaper. Altså, dette er jo et selskap jeg prøver å rate selskapene i integrity score. Dette er et selskap med høy integritet, Equinor. Det er som en premissleverandør for energi, i alle fall til europeiske kontinent. Og det har vi jo sett nå under de kritiske forholdene vi har vært vitne til etter utbruddet av, eller et invasjon av Ukraina, Russlands invasjon av Ukraina. Og Equinor er jo et selskap som sikter langt frem i tid, og det skal de, gitt den posisjonen de har. Altså, de satser enormt på den fornybare delen av energimarkedet. For vi kommer ikke fra den brutale realiteten innenfor fossil, altså olje og gass. Det er en langsiktig decline innenfor, innenfor den delen av energimarkedet. Og så har jeg stor tro på at Equinor klarer å kompensere for det, og vel så det, innenfor de sin fornybar satsing, havvind, ikke minst. Så jeg tror de har alle gode odds for å være en viktig premissleverandør av energi til Europa de neste 20, 30, 40, 50 årene nå. Og da vil det jo være et selskap som basically er en utbyttemaskin. I denne kursen her så ser du, som er kanskje litt overraskende sånn i et historisk perspektiv, det er at selskapet har brukt overskuddslikviditeten på å kjøpe tilbake egen aksje på kurs opp mot 400. Og det er sånn, i læreboka så er det jo ikke det helt korrekt, for du skal allokere kapitalen optimalt, men sånn som jeg ser på det, og det var en uttalelse, det husker jeg fra, det var jo finansdirektøren, tror jeg, til Equinor, som fikk det spørsmålet av fra en journalist, om ok, å kjøpe tilbake egen aksje på som all time high kurs og sånt noe, og at da ga han uttrykk for at vi ser ikke på aksjekursen i dag, og det er sånn, det høres ikke bra ut å si det, men det kan være logikk eller rasjonalitet i det, med tanke på utbytte for en investorståsted, eierståsted, så i det du får utbytte, så utløser det en skatt. Og skatt på utbytte, det kan jo du mer enn de fleste om. Det blir stadig høyere skatt på utbytte. Og da kan det jo være rasjonelt heller for en langsiktig eier av Equinor, og heller at selskapet bruker penger på å kjøpe tilbake egen aksje, rett og slett. Så det regnestykket er ikke helt sånn clean cut, enkelt å beregne i dag, men jeg tror det er hovedgrunnen. Sant, og det at Equinor har falt 8-10% hittil i år, er jo hovedforklaringen på at Oslo Børs er ned rundt 1% hittil i år, i motsetning til de fleste andre børser i verden, som er på pluss siden etter en ukes handel. Ja, og så er spørsmålet det at hvis det for eksempel skulle bli en solid nedtur i økonomien, så vil Oslo Børs også slite. Så det er jo det du som investor må tenke på. Okay, hva er sannsynligheten for det ene eller det andre? Eller så kan du gjøre som kanskje de aller fleste gjør, hvor de er veldig flinke til å sette ut sparingen sin i system. System er et mye bedre uttrykk. Sette ting i system, spare jevnt og trutt, ikke bli for opphengt i store overskrifter, hverken i den ene avisen eller den andre, eller den ene nyhetskanalen eller den andre. Så det er sikkert noen lyttere og seere som lurer på når du skal kjøpe tilbake Equinor i din Shareville-portefølje. Ja. For du solgte jo din, var det vel omtrent da krigen brøt ut? Ja, så jeg tror, Equinor var jo helt ekstrem, altså når han passerte 300 så fikk jeg nok. og det var jo og han er jo over det nå, ikke vel? Så sånn sett så har jo det sånn, i det korte bildet så var det tilsynelatende, for dette var enda 25% til opp i forhold til jeg solgte, han var oppe i 400. Nå er jeg ferdig med å komme ned, men til syvende og sist handler det om at selskapet som jeg har tro på, som har vekstimpulser for deg, og har mulighet for å vokse, og de er i nisje som de kontrollerer selv, de har et produkt som de kontrollerer selv, Equinor gjør jo ikke det. Altså det, olje, det er noe som mange driver med, så det er ikke et vekstcase. Men det er jo et, hva skal vi si, det handles mer som en obligasjon, altså
du er relativt trygg på at verdien forsvinner ikke, men også er du likevel trygg på at du får et jevnlig utbytte, altså kvartalsvis utbytte, som de har klart å holde stabilt og økt litt etter litt de siste årene. Så det er jo en ryggrad å ha i en, i alle fall norsk portefølje, men jeg vil frem til det at at jeg solgte på rundt 300, det indikerer jo det at jeg vil ha den under 300 før jeg kjøper min igjen. Men det er viktig å forstå jo det at matematikken oppe det hele, altså nå har de jo brukt penger på å kjøpe tilbake egen aksje, sånn at når jeg sa at Equinor var veldig, jeg kjøpte den, husker du, på rundt 100 kroner aksjen, sant? Mm. Men nå er det jo klart at det er færre aksjer å dele på, så blir jo denne prisen hele tiden tatt oppover. Den blir tatt opp, og så har du fått utbytte da, som du har gått glipp av når du ikke har reid aksjen. Ja, men det er ett år med, det er ett, i så fall, hvis vi kommer til mars, er det jo ett år med utbytte. Mm. I utgangspunktet. Så er jo spørsmålet de allokeringene, for eksempel et av mine favorittselskap, eller flere av mine favorittselskap har virkelig fått på pukkelen i 2022. Tomra, jeg er usikker på, men jeg tror du sjekket opp for meg om, var det ikke ned 50%? Ja, det var nesten 50%, ja. Ja, og disse sjømatselskapene har virkelig fått, men det har jo ikke vært fordi det har vært dårlig drift, det har vært fordi det har kommet en kilevink fra rett venstre, fra myndighetene, som vi får se hva enden på viser blir der, men det er ikke noe som jeg overhovedet setter pris på, den type, hva skal vi si, skatteendringer, i alle fall i Norge. Så min portefølje har fått på pukkelen 2022, men la det være sagt, jeg har ikke mistet troen på disse vekstcasene på Oslo Børs, og da er Tomra et av de store, og så selvfølgelig norsk sjømat. Men Equinor, helt åpenbart, Equinor kom jeg inn igjen på et tidspunkt. Det trenger du ikke være redd for. Så bra. Da tror jeg vi avslutter. Det er bra å høre at du fortsatt har troen på Equinor og laksaksjene dine, laksebabyene dine, Roger. Takk for alle som hørte og så på oss, og høres vi igjen om en uke.